CD-diskard 18 VVS har blitt kraftig forbedret for å støtte deg i ditt daglige arbeid. For eksempel gir kjølelastdialogen med den nyeste ESPO-versjonen enda mer detaljerte kalkulasjoner i rapporten. Det maksimale temperaturfallet er nå forhåndsdefinert for hele sirkulasjonskretsen til standardverdien på 5 kelvin og kan redigeres om nødvendig. Tilførsel over havnivåparametere tar nå automatisk i betraktning trykktap på grunn av geodetisk høyde for forbrukerne. Dette reduserer sannsynligheten for feil betraktelig sammenlignet med manuelle justeringer. Du kan manuelt overstyre tilførselsledningens høyde om nødvendig. I tillegg har dialogene for definasjon av hydrauliske kretser og beregningspunkt blitt forbedret og er nå enda mer brukervennlig. Flere mindre forbedringer for raskere og mer fleksible prosesser. DDSCAD 18 gjør prosjektering av VVS-system enda mer effektivt.